Og i dag så skal vi lære oss å dødse på en time. Jeg har aldri dødset før. Jeg er pissved. Jeg har vært redd hele dag, faktisk. Men i dag så da er det da å komme seg opp på tieren der, og så gjøre en døds da. Det vil si suksess da, Mathias, fra 1-meteren. Da er det bare 9 meter opp igjen da. Jeg har ikke hørt om noen som har downet fra 3 meter enda, så det er jeg ikke så bekymret for. Jeg er nervøs, det er 3 meter. Oi! Det var kjempegodt! Opp, ned, dit. Hadde jeg landet den fra 10, så tror jeg dere måtte ha plukket meg opp, faktisk. Jeg har et forslag, ass. Ja, hva er forslaget ditt? Det er at vi driter i 7-eren og går rett på 10-eren nå. Herregud. Men jeg kjenner at jeg er så jævlig langt mentalt unna for å gjøre det her, egentlig. Ja, den alene er liksom tar den helt overhånd her nå. Ok, er du klar? Jeg er så faen sikkert klar for det her. Det er lenge siden jeg har vært så nervøs, ass. Det som har vært digg om det ikke var på live, så kunne jeg trukket meg. Jeg skjønner jo at jeg ikke kan det. Oh my god! Åsen! Stjerna! Helt overlegen! Altså, vi snakker jo planke med jogger! Det var joggeren og planke og alt. Ja, det var teknisk, skulle jeg si. Da er det bare en mann igjen på toppen. Og uheldigvis, så er det meg. Go! Oi, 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 oi! Og så var raskt han opp med hodet. Det var nydelig, altså. Oi, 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 oi. Det går fint. Jeg døde ikke. Det var pent. Jeg må spørre dere nå, som alle idrettsutøvere. Hva føler dere nå? Jeg er så glad for at det er over.